Hei og velkommen til matkanalen. Jeg heter Sonja, og i dag skal jeg lage spaghetti carbonara, men jeg skal ha min egen livri med spicy persillemix og sprøstekt ketchup. Det første jeg skal begynne med, det er å sprøsteike skinka. Og når jeg skal sprøsteike skinka, så liker jeg best å bruke den som heter fjellbris fra Stranda. Så skal jeg bare legge den over på et bakbrett. Denne skinka inneholder litt mindre salt enn vanlig Stranda-skinka. Så er den helt i sånne tynne skiver, så den blir helt sånn løvtynn når den blir sprøstekt, som ser veldig fint ut og smaker kjempegodt til pastaretten som jeg skal lage. Da er det klart for ovnen. Så skal jeg ha litt chili. Denne skal jeg finhakke, ganske smått. Da har jeg hatt i tre chilier, skal jeg ha fire hvitløksfett. Oh, masse deilig hvitløk oppi her. Jeg skal også ha persillen i, for det er jo tross alt persillemix, men den skal jeg ha i helt til slutt, fordi hvis jeg ikke mister den grønnfarget. Sånn, da har dette blitt deilig spekesnykkechips, og nå skal vi sette på pasta. Og du må ikke bruke spaghetti carbonara, du kan fint bruke linguine, det skal jeg gjøre. Bare ha det oppi kokende vann. Skal det koke litt, og imens det koker, så skal jeg begynne å steke dette i smør. Egg må vi selvfølgelig ha i carbonaraen, og mens dette står og godgjør seg i panna, så skal jeg begynne på eggesausen. Og du kan egentlig beregne en plomma per person, men jeg er veldig glad i den eggeplommesmaken, så jeg skal kjøre på med fire eggeplommer. Så er det jo om å gjøre det, og ikke knekke plommer mens du holder på, men få ut mest mulig av hviten. Eggehviten må du ikke kaste, den kan du bruke til å lage marengs til dessert, for eksempel. Oppi eggeplommene skal jeg ha litt parmesan, ca. 2 spiseskjeer. Så skal jeg bare røre det godt sammen. Og oppi her skal jeg også smake til med litt salt og pepper. Så skal jeg ha litt sitron. Den skal jeg ha i persille- og chilimixen. Da knepper jeg det først over i skål, sånn at jeg slipper å få med frøene. Sånn, da hiver jeg sitronen oppi her. Åh, det lukter så godt. Nå tror jeg at pastaen begynner å bli klar. Så må jeg ta en liten test, så må vi se om jeg får ut den. Sånn, smaker på den. Helt perfekt. Da skal jeg endelig ha persillen i persillemiksen. Da skal jeg ta en god neve med persille. Finhakke den litt. Persillen den skal opp i stekepanna sammen med alt annet, for nå er alt klart. Hvitløk, chili, og persille og sitron er utrolig godt sammen. Skal jeg blande inn pastaen. Når dette er godt rørt sammen, varmen er skrudd av, og det er først nå jeg kan ha opp i eggesausen. Det kan ikke være for varmt, for da vil den stivne. Røre linguine eller spaghetti inn i ting, det er nesten sånn aggresjonsmestringskurs, fordi du må bare være tålmodig. Du kan ikke mose det. Du må bare vente til alt blir rørt godt sammen. Nå ser du at denne er deilig og kremete. Da er det klart for servering. Da er det på tide å legge opp, og dette lukter helt fantastisk. Da bare fyller vi på tallerken. Sånt. Og så den sprøstekte skinka. Da brekker jeg bare av litt store flak og har oppå. Sånn, da har du min vri på carbonaraen med en spicy persillemix og sprøstekt skinka på toppen.